Hei, i dag så har jeg vært, eller jeg har ikke gjort ferdig det enda, men i dag så har jeg blitt med mamma på jobben. Vi skal jobbe på en klesbutikk i Oslo. Ja, akkurat nå så sitter jeg og venter i bilen, fordi mamma skal hente noen sånne der møfler på Maxbo. Så jeg vet ikke hvor vi er nå. Vi skal snart til Oslo da. Eller Gardermoen eller noe, håper jeg. Så, ja. Åh, det begynner en bra sang. Ok, ha det.